Så før jeg svarer, så lurer jeg på om kanskje riggecrewet deres kan hjelpe meg litt med å flytte bordet mitt opp mot scenen. Det kan være fordel, ja. Applaus for riggecrewet. Takk, takk. Så, det jeg har lyst til å gjøre for dere i dag, kanskje et av verdens eldste triks. Det har ikke alltid vært brukt til å trille, det har også blitt brukt til å høsle mennesker for penger. Altså, jeg skal ikke høsle dere for penger i dag også. Dette et gratis show. Jeg skal starte med å undersøke koppene, eller rett og slett, du kan kanskje undersøke koppene hvis du vil. Ja, jeg kan godt. Du kan også undersøke kulene mine. Close. No pun intended. Janne, han battler deg nå, Tepsi. Hvordan var ballene? Ja, de var gode, de var gode. Ja, da har vi virkelig satt tonen for showet her allerede nå, så det blir bra. Så som sagt, det trikset her starter jo litt rolig, men det bygger seg opp for hver rutine som vi går. Vi starter jo da med tre kopper, tre baller og selvfølgelig en tryllestav. Vi starter med ball nummer én. Ball nummer én går i hånda mi. Jeg vifter tryllestaven over, så den forsvinner. Oi. Samme ball nummer to. Ball nummer to, den altså selvfølgelig borte. Ball nummer tre kanskje litt vanskeligere enn alle, for nå begynner folk å liksom se hva som skjer. Så på en, to, tre, de tre siste kommer da tilbake til der det startet igjen. Nå, jeg vet det kan være vanskelig å følge med. Dette går veldig fort. Dere har to øyer, jeg har tre kuler. No pun intended igjen. Så jeg skal prøve kanskje å gjøre det lettere for dere å følge med. I stedet for å bruke tre baller, la oss heller bare bruke... Kanskje bare skal bruke én. Den første måten å få ballen under koppen på er selvfølgelig rett gjennom toppen. Ikke sant? Det er den første måten. Stian, hvis du kunne ha blåst på ballen min her, så kan du se at den kommer tilbake til kopp nummer én! Wow! Hvordan er det mulig? Altså, tema i trikset er at jeg legger ballene vekk, ikke sant? Og så kommer de tilbake under koppene. Altså, det kan jeg jo stå her hele dag. Jeg hadde stått den her halvtime. Men plutselig så har vi en lime. Og du lurer på kanskje, hvor er det den limen her kommer fra? Jo, fordi at vi trillekunstnere, vi har en hemmelig teknikk som vi kaller for juks. Nå skal jeg spørre. Det som faktisk skjer er at jeg later som at jeg putter ballen ned i lomma mi, men jeg holder den igjen i den andre hele tiden. Så jeg later som at jeg legger den under her, og så sniker jeg den bare under, så det ser som det har vært det hele tiden. Hvis jeg faktisk hadde puttet den ned i lomma, så er det ingenting som... Jeg tror vi kanskje glemmer ballene for et sekund, og så går vi over noe folk kan relatere seg til. Noe som dere kanskje har sett tidligere i dag også. Helt riktig. Penger. Så kanskje hvis en av dommerne her kunne vært så vennlig å skrive navnet sitt. Hva med du? Mia, hvis du kunne vært vennlig å skrive et navnet, kontonummeret og PIN-koden din. Ja, men jeg tror vi... Eller bare navnet, da. Vi gir oss med telefonnummeret. Ja, telefonnummeret er fint. Jeg skriver navnet, ja. Yes. Ja, sånn, ja. Det var hyggelig. Så. Yes. Så, grunnen til at jeg liker å bruke penger i aktene mine, er jo selvfølgelig for at da begynner folk å lene seg fremover igjen. Åh, penger, kan jeg vinne noen penger? Så det vi skal gjøre med den sedlen din her nå, jeg skal brette den veldig forsiktig sammen til en bitte liten ball. Og veldig, veldig forsiktig. Så lurer på at ingen av dere dommerne som er veldig usynne og røyker, kanskje? Nei. Nei? Vi er veldig, veldig sunne. Ja, det er kanskje ingen av dere som har en lighter eller lignende her. Ja. Akkurat som sist. Varme flammen veldig forsiktig opp under her. Og hvis du kan gjette, Mia, hvilken kopp jeg la den her under, så skal du få sedlen. 1, 2 eller 3. Ja, det så ut som du la den under den borteste. Ok, men moralen bak det trikset her, damer og herrer, er jo selvfølgelig at du aldri skal gamble med en trillekunstner, damer og herrer. Men jeg vet jo, ok, vi har jo kanskje alle sett lime, tomat og løktrikset på kontoret før. Men det du kanskje lurer på er... Hvor er pengene? Ja, det lurer jeg litt på da. Og vet du hva, Mia? Hvis du hadde valgt kopp nummer én... Jeg var veldig smart, skjønner du, for jeg klistret lappen rett under toppen. Og alt jeg trenger å gjøre er bare å tappe. Og da har jeg plutselig... Da har vi plutselig... Den. Ja, nå vet jeg hva som skjedde. Noen ganger så legger jeg limen og sedlen under samme kopp. Og hvis du kunne vært vennlig, Mina, og sett, er det noe som ligger inni
kan du se, den signert? Ja, det der greiene der, altså, det der. Jeg fatter og begriper det ikke. Ja. Yes, det den, herrer. Det samme sett, altså. Så takk. Hvis du skal ha korona senere, skal du bruke den. Ikke deg, men...